Halla folkens, velkommen til Minecraft Let's Play-serie som jeg tenkte jeg skulle starte nå. Det blir en helt vanlig Let's Play-serie. Vi starter fra bånda, ny bane, nytt sted, og så tar vi det derfra. Skal vi se. Let's play. Game mode survival. Game structure on world type. Lamp just for fun requires a beefy computer. Jeg vet ikke helt hva det er for noe. Det er default, det kan vi ta. Allo cheats off og bonus chest on. Så vi får starte med noe, jeg liker det. Sånn, og så da kan vi sette den inn seed. Da kan vi sette best let's play, for eksempel. Sånn, da starter vi verden, vet du. Så får vi komme i gang med dette her. Jeg har ikke gjort dette før, så dette blir veldig spennende å se hva som skjer. Men vi får håpe det blir bra. Litt lag der akkurat i det jeg spawner inn, se. Får håpe at dette ikke blir for ille. Rekord å legge. Jeg har jo en grei PC med Minecraft, som alle vet. Den trekker rimelig mye. Skal vi se der. Sånn, epler. Sånn, skal jeg bare få organisere litt her, så blir det bra. Sånn, vet du. Få tak i litt stein og sånn, tenker jeg. Skal vi se. Nå har jeg litt wood, jeg har pickaxe og sånn, så jeg greier å få tak i litt stein da, sånn at den har. Og gjerne litt coal også, hvis jeg finner det. Skal vi se her. Nei, jeg har som aldri lagd noe let's play før, altså det blir morsomt å se hva som skjer, og hva som kommer til å foregå. Jeg må jo få lagd meg et hus og en base, og finne et sted jeg virkelig skal ha, men jeg må lage meg et lite starter house nå, så jeg kan komme meg litt i gang og få lagd mine, og få tak litt iron, diamonds, redstone og litt sånn, og så får vi flytte over etter hvert. Alt er greit å starte et sted, ikke? Skal vi se. Kom oss opp igjen. Oi, oi. Skal vi se her. Ta med oss chest nå, da kan vi forfløte oss litt i randet. Så de to torcha. Alright, ha dem. Se. Her har vi wood er dette her da. Ja. Det funker sikkert dette woodet her da. Se. Ja, jeg vet jeg kommer til å si mye engelsk ord fordi at jeg bare sier mye engelsk ord. Men sånn får det være. Få tak i ull nok til å lage seng også, så er det veldig flott. Ja, jeg har 6. Jeg skulle gjerne finne litt mat også. Oi, litt framerate der. Skal vi se, kanskje vi kan sette den settingsen litt grann. Skal vi se, hard difficulty, nei. Skal vi se, options, video settings. Jeg setter den på 6 strengs da. Max frame graphics, mid lighting, minimum. Skal vi se, server textures og VSync. Sånn. Skal vi se om det hjelper noe. Oi. Det har hjulpet noe litt rann da, men det er fortsatt litt frame rate lag her, så kanskje jeg skal ha på V-sync. Jeg kjører jo opp i 70 frames per second da, så jeg skjønner ikke hvorfor det skal være frame rate lag. Gi meg gjerne noen tips til hvorfor det, hva jeg burde gjøre. Han dette liksom litt fra 100 og ned, og det kan være litt for at det er på nytt terreng og sånn da. Det har jo selvfølgelig mye å si, men det er litt kjedelig at det skal være sånn. Få tak i litt mer wood her, og så finne noe griser eller noe sånt, og få tak i litt mat, kuer eller griser.
Eller kyllinger for den saks skyld. Bare gå inn og få tak i mat. Det bare sauer rundt her. Fordi at det vel et biome som det bare finnes sauer. Skal vi se. Ja, vi kan ta oss litt grass. Få tak i litt weed. Jeg har eple da. Det hjelper jo en del. Men det hjelper jo ikke nok. Sorry hvis jeg blir litt laggy altså, folkens. Men jeg må bare tåle, for PC-en min er ikke så sjævla bra. Jeg tåler å spille med det, liksom. Det er ikke noe problem. Men jeg hater å se på det selv når jeg ser på filmer, så bare si ifra. Jeg får vel oppgradere dataen etter hvert. Må bare få inn litt penger. Skal vi se. Hva spy om er dette her da? Jeg har ikke spilt Minecraft på en liten stund, så jeg har liksom ikke fått med alle nye biomes og sånn. Så jeg vet ikke helt hva dette er, men det var jævlig kjedelig biome i hvert fall. Det var greit å starte i. Her var det griser og kuer og alt her, vet du. Skal vi se. Ta fram pickaxen og så dreper vi noen griser med i. Var det ikke flere griser da? Der var det en som gjemte seg opp i glasset. Skal vi se, så var det jo noen her også. Han løp helt bort til kua han. Skal vi se. Litt leather da. Greit å få tak i litt grann. Mat. Få. Jeg vet ikke hvor mye jeg får ut av disse her. Men jeg kunne bare lage meg et sverd. Det hadde vært mye kjappere. Skal vi se. Jeg tror jeg gjør det. Dun, dun. Jeg har stikt. Og jeg har steiner. Skal vi se. Da vet jeg. Og litt kjappere. Sorry for at jeg blir litt stille iblant. Altså, jeg er ikke som sagt ikke vant til dette her. Så jeg må, vet liksom ikke helt hva jeg skal prate om. Jeg bare prøver noe så godt som jeg kan da. Så får vi se hvordan det går. Jeg er jo live kommenterer dette her, så oi oi oi. Så får vi bare se. Jeg kommer jo til å prate mer om game etter hvert når det skjer litt mer spennende ting da. Men nå er det er liksom startfasen er litt tidlig iblant. Jeg vet det, men jeg vil jo at jeg skal være med fra starten da. Så dere ser at jeg ikke jukser eller at ting utvikler seg som det skal. Det er jo det som er jævla ku. Det har jeg nå. Nå har jeg ja, 16 beef og litt pork chop. Skal vi se, det er ku nede her som gjemmer seg. Jeg skal ikke stå og hoppe på samme sted som han da, men faen. Da er det flere kuer bort på. Åh, jeg begynner å bli sulten gitt. Spis opp øppel da. Så ble full og greier, det var ikke verst. Faen, det var ikke bare en ku her, det var flere her. Skal vi se. Bum, bum, bum. Bum, bum, bum. Skal vi se, der var en ku. Hei, lille ku. Vil du få litt mat? Nå har jeg sett opp en liten base. Ja, vi kan reise, og der, vi kan reise over, svømme over dit, da vet du. Her kan det ikke legge så mye, her ligger jeg jevnt på 100-103 frames per second, det er ikke så verst. Det er for at det ikke ser så mye under vannet her. Se, dolphin, det var en gris oppå. Ok, er det et tjenker, eller er det bare sånn det er bygd? Det er vannet som, åja, det er bare vannet som jeg ser refleksjon. Da vet jeg, skal vi se. Der er det en gris til også, jeg gjør ikke noe enda mer mat jo bedre er det, ikke ja. Alt er spiselig. Jeg gidder ikke å leve av sånn, ja, nei jeg gidder ikke å leve av sånn rotten flesh og sånn da, jeg vil helst ha. Ha litt ordentlig grisemat og litt sånn med en gang. Åh, kom igjen. Dø nå, lille venn. Se, ui. Her var
var det fint då, vet du. Se om vi får lage det som base et eller annet sted borte mellom her, vet du. Det hadde vært noe. Men det var enda flere griser. Enda mer mat, det bra. Skal vi se. Og gjøre en liten liten familie, jeg tror. Nå skal vi få drept alle sammen her, så vet du bra. Kom igjen. Det sånn murder spree, dette her. Bare går rundt og dreper masse griser og kuer. Sauer, da. Faen, dette ikke bra. Jeg sånn slakt. Liker å drepe ting, nei da. Jeg gjør ikke det alt, men jeg bare... Jeg vel en del av spillet, vel? Jeg vet vel dere som ser på. Regner med at dere ser på og spilt Minecraft. Det er vel derfor dere ser på. Ellers så ser dere på for første gang fordi dere vil se hva Minecraft er. Og jeg anbefaler faktisk å spille det. Prøve det. Det ser ikke så gøy ut første gang du ser på det. Det ser egentlig veldig kjedelig ut. Men det er uendelig hva man kan gjøre i et sånt spill, altså. Det er helt sjukt, ja... Jeg likte det ikke i starten, jeg begynte sent med Minecraft, og nå er jeg, synes jeg, er drittøft. Dessverre så begynte jeg sent, som sagt, og da kan jo ikke jeg i nærheten så mye som det veldig mange andre kan, men jeg har spilt såpass og følt meg såpass at jeg vet jo the basics, og jeg kan jo bygge og finne hus og sånn hvis jeg gidder å bruke typer, da. Det tar bare jævlig lang tid, og ting og tang, men jeg kan i hvert fall gamere, så får vi sette oss et mål, da, om å drepe Ender Dragon, ta det som et siste mål. Så det hadde vært jævla gøy alt det. Skal vi se. Ja, skal vi sette opp base her et eller annet. Begynner det å bli natt snart. Ja, det ser sånn ut. Sola går ned. Kan vi sette opp base inn i. Skal vi sette den opp inn i skogen her? Nei, det er skummelt å sette den opp inn i skogen også. Jeg vil ha egentlig svære fjell. Jeg liker extreme hills og sånt. Der liker jeg meg. Men det ser ikke ut som det var så veldig mye her. Skal vi se noen av disse nye blomstene. De er ordentlig. Jeg vet ikke faen hva dette er, blomsten der er, men Peony. Han så litt bra ut da, så da er det greit. Hæ? Ok, enig. Ja, her var det jo. Her var det en, så som var en sånn liten valley, vet du. Det er pene steder å sette opp. Her kan jeg sette opp min first base, vet du. Med vann og litt av hvert, skal vi se. Har litt mer wood i hvert fall. Jeg har 10 stykker der, sånn. Det blir ikke fint, dette blir helt plain vanlig i første hus, altså. Sånn firkantet boks. Men nå kommer det vel snart en haug med mobs for å ta meg av, så det blir ikke store huset, det blir grisestygt også, for jeg kommer til å bruke forskjellig wood bare for å få det litt ly i natta og få sove i, så jeg får vekk alt av mobs og sånn. Så jeg har ikke nok til å lage en dør da, men da får jeg bare sperre meg inne. Ikke tak fikk jeg lage det, men sånn er det vel. Sånn, vent, jeg må ha mer wood, for jeg må jo få laget meg en seng. Tør jeg gå ut her da? Ja, kom igjen. Får jeg lage meg døra også samtidig, så blir det bra det. Bare ikke kommer noen creepers nå, fy faen av det sur. Jeg har ikke fått satt spawn pointet mitt enda en gang. Skal vi se. Nå kan vi få laget sengen, vet du. Sånn. Få sove i. Få vekk natta. Jeg tror det blir bra. Sånn, og så skal vi se, har jeg, ja da. Kan lage ferns, nei, det var, jeg husker. Sånn. Skal vi få brent litt mat da. Skal vi se om høgne litt mer trær da, så vi kan få i hvert fall tak over huet, og så får vi, og gulv og sånn, og så får vi heller lagd en
Mineshaft, eller få gravd oss litt ned i bakken etterpå. Så vi får lagd oss en hule eller et sted vi kan mine litt og sånn. Få tak i litt resources. Det hadde vært ålreit, det, altså. Tok jeg ikke alt wood i det treet, altså? Nei. Var det én igjen, gitt? Jeg synes jeg bare hørte noe bak meg inne i spillet, skjønner du, så da, men det gjorde jeg ikke. Det ble... Hater creepers, fy faen, de springer opp. Åh, oh, jeg blir så på meg, nå som jeg ikke har noe armor, ingenting. Jeg ser til meg skade, jeg må ete snart, men får vi bare ta en beef fort jeg er ferdig igjen, eller var det porkchop jeg lagde? Det er jeg litt usikker på. Steak er det vel det heter, men... Skal vi se. Se her, var ikke mobs har faktisk kommet seg på. Hadde de vært litt, jeg tror nesten de hadde klart det. De er ikke så dumme. Vet du. Kant, og det var litt feil. Skal vi se. Så er det en for at jeg slutter å prate iblant, som sagt. Så er dette litt nytt for meg. Jeg konsentrerer meg litt sånn, selv om det ikke er så veldig mye å konsentrere seg for. Så gjør jeg det. Og skal vi se om vi har fått litt mat, da. Ja. Sånn, tenker jeg. Få lagt litt gulv under her, og... Faen, jeg må få lagt meg en spade. Herregud. Det går ikke. Så... Da var det spade der. Sånn, vet du. Vet du faen, jeg er vant med diamond ting. Jeg vet at jeg ble så raskt, ikke? Dette er jo så treikt at det er jo helt kvalmt. Vi ser, og så under her, og så bare dun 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 dun. Under der, og så... Sånn, her kan vi lage en sånn liten... Nei, faen, hva gjorde du der, da? Skal vi se, få laget oss en liten shaft ned her, og den heter... Den heter under jord, da. Kanskje vi får finne noen resources og sånn, og få starte å lage litt iron ting og sånn. Ja, det ble jævlig overleid, da. Men vi får se. Det er ikke sikkert jeg finner det med en gang. Og så er det greit. Jeg synes det er greit å lage en ordentlig staircase med en gang man begynner å lage, da. Så slipper man litt. Slipper man litt dette her. Skal vi se. Nå har jo jeg bare to torches. Det kan kanskje være greit å ha hatt inni huset, men ja, vi får se. Sånn. Det hadde vært jævlig ålreit å treffe en ordentlig mineshaft nå, eller ruin eller noe sånt. Det hadde vært gris ålreit, men det kan vi ikke være sikre på. Der ble den pikken ødelagt igjen, da får vi komme oss opp igjen, og så får vi lagd oss en ny igjen. Skal vi se. Jeg har vel stein nok nå. Det har jeg, vet du. Sånn, jeg kan kanskje lage... Nei, jeg kan ikke lage en til meg. Skal vi se, ta med oss litt mer mat. Det er vel tre allerede greier, det er ikke verst. Får vi se om vi får en chanta etter hvert, men da må han jo først få tak i diamond og for å få tak i obsidian og sånn, selvfølgelig. Og bok og... Ja, det er vel litt som skal til der, men etter hvert så får vi det til. Det gjør vi sikkert. Kanskje jeg skal lage... Ja, jeg skal lage pickaxe først, og så sverdet har... Hvis jeg får tak i iron, så kan jeg bare lage sverd. Men får jeg tak i diamond, så lager jeg... Prioriterer jeg selvfølgelig. Hvis jeg får tak i bare to, så lager jeg et sverd. Men får jeg tak i tre, så tror jeg lager... Jeg tror jeg faktisk at jeg tar også lager... Lager... en pickaxe først. For da...
dritkjedelig det er, treige greiene her. Iron Law er, ja, den er raskere, men jeg synes den er rimelig treig den også. Skal vi se, ta den ene torchen. Får lage litt charcoal hvis jeg ikke finner noe coal snart. Så får vi se level jeg er på. Vi er på 13. Nei, det stemmer ikke. Vi er på 9, 8, 7. Oi, jeg er så lavt da. Det er 12. Yes. Jeg er på diamond level egentlig da. Strikt meg en litt. Får se om det blir noe bra. Jeg tror jeg tar altså bare pause i videoen her, og så snakkes vi igjen når vi eventuelt finner noe eller noe sånt nå, for det er litt kjedelig å se på at jeg bare strykt miner. Ok. Hei folkens, jeg fant en svær coal-åre her, så jeg har bare tatt en del av den, masse igjen til. Men jeg fant ut at jeg rekordet i over 20 minutter. Og en 20 minutter episode, den blir som sagt rimelig lang. Så jeg tror det får holde med de 20 minuttene. Og så skal jeg ta oss, ja, så tar vi oss og avslutter der. Så bare komme opp igjen. Så sier jeg takk for at du så på. Gjerne legge en like, en kommentar. Sorry for mikrofonen, var lav i starten, jeg vet det. Jeg sjekket det nå, innstillingen og sånn. Jeg testet ikke noe på forhånd, dessverre. Og da merket jeg at det var lav de hadde vært. Så da må jeg bare beklage det. Jeg håper det er høyere nå. Og så ses vi i neste episode da, håper jeg. Som sagt, like, kommentar, subscribe gjerne. Starter akkurat opp første Let's Play-serien min. Så ha med, ja, sånn er det. Yes, vi snakkes. Og så får dere ha en fin dag videre. Ha det godt.